Boy, jag har inte ett vapen där. Och vad du då? Jag kom upp i andra etagen. Varsågod. Jag ska kanske få en gill. Åh, vad säger han? Ska ta. Satan, sånn torte. Fy faen. Det var 19 igjen. Jeg stod der, han er ikke nærheten, han bare sitter for å skremme det. Jeg står langt ut for kirken. Jeg ser han. Så ta han igjen av graven min. Bra. Satan. Ja, jeg skal prøve å se om de har kanskje rømme av forstyr enn et. Ja, du dør jo nå. Løp til å komme deg helt ut. Altså, jeg skal heal meg først med masse montasje, og så skal jeg løpe ut. Jeg kan rekke å komme deg dit med denne damageen jeg får nå i denne zonen. Du burde kjapt deg for at, ja. Sånn, derfor han skulle akkurat bruke den first hit kiten, men jeg drepte først. Eller han satt og brukte den. Så hvis han har det, ja. United skal spille 20.45. Helvete, hva du gjorde da? Det er nå du binder her. Ja, fy faen, så du deg. Du bare tisset. Nei, datt i rett og feil. Åh, vent, du får et shot. Omae wa mou. 死んでいる 何? Fett, det er bra. Har du granat? Ja, nydelig. Ja, bare rush og rush. Kirkeren for din. Cirkel. Så du der? Nei, jeg gikk opp for skudd.